God morgen, sammen. Jeg skulle skjeve at de unge et ordentlig klapp. Jeg hadde det fantastisk at søtja hvordan de unge mennast, utviklast. Ikke bare som flotter unge menn og unge damer, men eisende vi måten de uttrykker seg sjående på, og søtja de stråla fantastisk. Så har en signet dekon og njóte livet sammen med honom og livet til fullnær. Det alt annet fjøkene ødel. Størsta bøye at elska god og elska nasta tøyn. Og jeg ferdig at be dekon at hugsa djupt det. Tjøkken løyve. Elske god. Bløyve forelska i honom. Let karlægan som han øyser inn i okken. Let han veksa. Let han bliva gibre. Let han bliva ekta igjen. Let han suttjast. Og nasta tøyn som det sjølvan. Vi gode mennesker. Let oss være gode i hver annan. Let oss fære vi hver øren vi største eimjukleika og respekt, viring for hver øren som mennesker. Ikke hukse hver ein kommer fra og hver ein nu og hver ein eller annar hever gjørst. Hikk at menneskjon vi hesten her av pannene at vi kommande skaptur i bøylade gods. Og bare at mennesker skapt i bøylade gods eier å være byrjanar støye av en karlaga og en vire for menneskjon som gjør at vi mennesker som alle tøyene suttjer potensialet i ukvarnøren. Det er nekve mennesker som ikke blomstrer. Det er nekve mennesker som ikke har finnet det ut som Herren har lagt nyer i okkara liv. Tøy at det er så nekve omstående som halda de atter etla trovleikar som vi strøyast vi i livet. Og en samkomma som skiler hva nøye livet Og en menneske som börjar å skilja hvordan stor og nøye Guds eier å være et menneske som alle tøyene hikker at en øre menneske og sier hvordan kan jeg være vi til at se det eld ui at en menneske som en sier det koster en styrinlig og sier ikke jeg ser det eld ui et annet sier Rinjøs. Og måtte vi være mennesker som ser dere fire gjøre det. Let dere legge av dere å være mistanksom eller ildgrona som i måte hver nøren. Let dere legge av hattar at det ikke er hva feiler åren hva godt ved en person. Let dere legge fra dere at ta vi ta seg omkring at færre av de negative bekven og de søvner som spreia så eller kjøtt, som øyelig ofte det negative. Og leite etter til gåva i en menneske. Jesus kjentes av hæsen. Da han nærm ved et menneske, så kunne det sjå om det gjør ilt først, men det er alltid vi tog fri eia at få et menneske at blomstra og at liva til fullnar til potensialet som Gud har lagt ui til å med. Det er ikke jeg tar seg i det. Vi vet at i ødelen løsens vidskiften har vi bruk for nøye fra hverandre. Vi har bruk for at gjøre hverandre rom. Vi har bruk for at tåla
som ikke kommet så lengt som vi kanskje hadde vilja at det var kommet andalige og salarlige og sinneslige og imest annet. Og det som vi så har hoa gjøre det har vi hoa at trusta og vi har hoa at nøya og vi har hoa peika og vi har hoa hala. Og veldig ofte det akkurat han mot satte virkningen som hender. At det smeira vi råpa, det smeira atterleten i øyrene, det smeira vi nøya, det minne i viljen at gjøre det rette. Og Jesus, for å lære oss det, en hukkbord som alltid så utrolig tøtninger mye i livet om vi skulle være mennesker som lever nøye livet. Og det året lengmo. Jeg viser lengmo motvis øre mennesker av samme hatt som andre mennesker viser og praktiserer lengmo i måter mer. Lengmo et annet år, men et sterskere år for å være tålen. Lengmo et øle avhåvers år som kommer til skjønter i øde møvelig livsens vidskiften. Det et vers som elsker i Markus evangelium, kapittel 16, og Markus 16 den siste kapitlen i Markus evangelium. Jesus risen opp fra henne deg. Kvinnerne renner ut av grøvene om morgenen for å vite om han enn her, og steinene herfra. Og som mæveren omberer seg for kvinnerne. Og så det etter verset i kapittel 16, kjente verset, som englene sier at her vi kvinner. Og det sier således akkurat som fire Jesus. Og det sier vi til, men færre sted sier vi lærersvannar hans herre, og vi Peter, at han får undan tikkun til Galilea. Og til dere sa, hva er det hatt vi lengmo å gjøre? Hatt det alt vi lengmo å gjøre, hatt det versen. Så det 2 år som forbinder det til lengmo, og det og Peter. Og Peter. Minnes det Peter? Personer som alltid leip frem av. Personer som alltid tar seg først, og som måtte tenke årene i seg atter. De personer som alltid har sterskast meninger om ånder, hvordan ting skulle gjøres. Han var alltid han som var fremst, alltid var han som tykte seg være leieren. Men som en gang da alt kom til alt, så var han eisen han som var mest bensjen, mest åsikker innast inne. Og det enda vi at han svår på at han får ikke svidja Jesus selv om henne skulle gjøre det. Og han får ikke avnåkne hans navn om alle henne skulle gjøre det. Selv banna på det. Og Jesus vil handtidgen, og han vil førdeborster. Peter gonger at han stender utenfor steg her som Jesus tidgen, og her en tunna i gluende kåle. Det et kaldt aprilskvöld, og han stender og vermer seg fingrene her, sammen i øren. Og han kan si vi han, du ikke en av timen som fyldes av Jesus, og Peter sier, vi har aldri trykker feil, det noen grannar. Så stender han vermer seg lødet seg at, og grannar sier vi, jeg hadde du denne timen som fyldes av Jesus, og Peter sier, nei, jeg vet ikke hva du snakker om, og 3 før. Bannar henne på at han ikke kjenner Jesus. Og vi leser om Peter at han får ut om muren der, ta og i egene til Jesus, og det var tidsen henne som var der, en nærest henne der, og egene som han bare møttes. Og han får ut om muren der, og han græt svarlig.
Til han visste inne at det som nu har vi gjort kan komme at avvirke resten av min liv. For det som brente fire, og det som vana i at jeg giver mitt liv til, færre. Til at du gjør en feil. Og til videre hvordan det gjør det ikke at ta ui, vi har gjort nægge mot nøkron, og vi vet at vi har gjort nægge skreft, og vi vet at vi har oppebåret tikt. Så vi bensjen at møte og hitja de falskene i øynene. Peter sitter som i hinnen lærersvennen, og han hever et her om han iver seg. Og han regner være vi i samtalen, men han hever et her om han iver seg. Han regner være positiv, men han hever et her om han iver seg, for han ikke får strala som et menneske. Og så kommer kvinner rennende inn og sier, Jesus oppstegen. Og han vil be åkken for å fortelle deg om det. Og forresten, Peter, han sier, selv jeg sier det vi til. Hva man ha gjort vi, Peter? En særlig helse fra Jesus til tøyen, Peter. Jeg tror vi at det har skapt et eller annet slag av vågen. Kanskje det mulig ikke for meg. Kanskje får jeg en annen mulig. Jeg slipper livet til livet som innast inne, innskjøtt livet. Selv om det andre ting som kommer fire, som har hodet hindret til livet. Vi vet det, i morgen sitter nekv mennesker inne i her. Og jeg snur fremme for skjermen som føler akkurat det. Man tar være noen vogn for mer, og ljøsene av tog som hentet min livet, og ljøsene av tog som har gjørst. Jeg vet det. Men ønsken enn kommet at ta seg med meg. Ønsken enn kommet at sige mer hva de halda, eller hva de skal gjøre, eller hva de atler gjøre, og i måte mer. Vi vilja lysa, vi vilja blomstra, vi vilja at det skal strala liv ut av akkurat livet. Men det her som alle tøyene helder og nyer til, vi vet ikke. Om folk finner det av hva det virkelig Etla ta ui de benker på han. Hver vil bådskaperen som feie. Jesus var en person som heier over firementen. Da det kommer til lengkmå. Da det kommer til å ha tål vi mennesken som ikke lykke som vet. Som kanskje motsatt til som vi standa fire. Etla som skuffa. Og så Jesus firementen så som vi eier at fære fram vi slik mennesken og eisne hvordan vågne at slik mennesker fære fram motvis mer. Så det alt til alt standa vi ødel og samme støye til ønsker A-babsar og B-babsar og C og alt det der tvattle. Det ønsker som mer heilavur enn noen andre. Så det kommer til å standa framme for Asjon Guds. En av spørsmålene som han spyr du rattvistgjørt og i munnen sånne. Og da du her, så du fullt godtidsen av gode. Velvidende at det er ting som kommer inn, men han teker seg av okken som synne bøten. Ikke som sånne fudgender. Og Jesus viser Peter i hans omsorgene at det tåler. Makrothumos året 4 lengkmå. Det kommer til sammensett av 2 åren.
Makro betyr av griskon seint, eller neka som teker lunge. Og thumos året fire å være heitur, eller å være ilsintur, eller å føle øye i kroppen. Så i ørneren, det ein som hever lunge å bliva ytler. Av hebraiskon året beinleis omsett, eller hvis du tenker det bokstavlet, ein som hever lenga nøs. Det var som maten uttrykket fra av hebraiskon. Her snakker lenga nøs, vi ørneren, han er veldig tålen. Vi sier, han hever stått fjus, eller lengt fjus. Det okkara mat, jeg sier det på, hebraier sier det på en annan mat. Seinor til vreie et annet godt ord. En som klarer å halda atter åren. Man nu bruk for å si noe. Men da var nok så vel tver imiskar utsagner at året. Det å være tålen og rymlig. Det ikke bare at byta tennene ut tålen. Og så boja. Men det at boja vi en smile, som ikke falsk smil, men som ekta smil, tror jeg at inni og i mer et mal vi at være lengt med oss. Og det at djeva her som personen tøy og rum brøytast. Og jeg velger i munnen tåle at fylgjast vi tøy personen tjøknen til tøyene til tekur til at hesen personen vil brøytast og vil brøytast. Og til heide at talen i det har vi så brukt en annen ord som pappen min ofte brukte hettar at ein som hever tjukke hu men et blett hjärsta. Det har vi brukt for i liven samme vik for nøren. Vi alle tøyna vi til å sære hver annan og si ord som kunne være sarkastisk eller stinkande. Vi gjør ting i måte hver nøren som kunne skapa utrolig fornærmelse eller utrolig sår, skillna. Og det som pappa sier og han ble sett i samband vi tjenestene for Herren, at bruk for tjukkar i hu til det første som jeg måte der. Og let hovene være tjukka, men bliv ikke baskur, bliv ikke apatiskur, det lykas heller. Men varveit et blett hjärsta, som lyga mykje hva folk gjør i måte der og sier om det, så tøyt hjärsta motvis teimen et blett, elskande, uppoffrande og virelig hjärstalæm og i måte røren. Eisne teimen som gjør seg innom at det. Eisen teimen som tar seg ilt om det. Varveit to hentan djupa karlægan som god til givet her og Jesus. Det målet vi nøye løyven. Nøye løyven å skilja hva Jesus har gjort for meg av krossen, å skilja hvordan fægeren ser meg, og å skilja hva det som heilig anden gjør i min løyve. Og så gjerne jeg sier, hatta vil jeg djeva øren eisene, til han gjør meg kraftene til dess. Det en som klar å styre sinnelæmen, ta i virkskiftet vi ånder trupel. Men det ikke bare det en som eisene villig å åpne sitt heim og sitt hjärsta for mennesken, for å hjelpe dem og alleis, å bli til de menneskene som god drømmer om at de skulle en dag være. Så filmer som jeg har hukt nærkere for etter, jeg har bådskapen øyelig sterskur. Så han underlige filmer. Han heter Lars and the Real Girl. Jeg vet ikke om du kjenner denne filmen. Han om tvær badjar. En heter Lars. Hin heter Gus. Lars sin underlig. Lars sin designer. Han hever en antisociala medfyr. Han dår slett ikke ved følge. Ta han tar seg ved omkring, så han det bytteslige, og folk som bare tar frastøver fra honom til at han lydsender underlig.
Og tog ikke snusfornuftig og alt det hele. Det er mer den sosiale intelligensen som alene. Han bor i en uthuse i Havanen, her som Badje, han sier bor, til husen til foreldrene. Og så Badjen gifter, og han bor sammen med kone i husen som foreldrene 8. Og han bor i en uthuse. Pura ensam aldri har ikke, og lyder jo ikke vi folk kan gjøre, og goss og kona røyner vi så går vi han som det kunne, og at tåle at han sånn underlig. Og det røyner ikke om det at siden i samband med mennesker og få han at blir synde mer normalt, men det gonger litt. Inntil en dag inn så benker Lars og på horene til Bajasunnen og sier jeg har hittet en vin. De ordentlig, alvor. Hvor er hun? Hva har du hittet henne? Jeg har hittet henne av internetten. Allnådene. Ok, kunne vi hittet henne? Ja, hun kommer i morgen. Så skal vi komme videre til dere. Så fer scenen nyer, og så ser man denne scenen åpnes opp her, så ser man Goss og kona som sitter i sofaen, inne i sofaen, så her, og i totalen sjokk. Og så ser man bøydet flyter iver av Lars, og så nødje vinkona kjønn. Nødje vinkona kjønn en dukka. En av sånne dukkene som du kan kjøpe i fotlarstøtt og blase opp. Ikke missa meg, jeg vet at jeg har ordet lengt ut det. Men tids på enge. Og Goss totalt sjokkeret. Kjem du inn her via en upplåstare full-size dukke og hører forhold til henne. Og han sitter her og han prater ved henne og han introduserer henne og han eier Bianca. Et godt polsnavn. Og Badjen som han klarer det slett ikke. Han fer og drassande vid konekjøsser den etter til en salalakna. Og sier vi salalaknan, du måste fixa Badjamun. At her klarer vi simpelthen ikke langer. Og så forteller jeg hva det som feiler. Og laknen sier vi til det som Lars har bruk for, eller ikke bruk for, å være fiksaver. Han har bruk for tikkere stole. At han begynner å øse tikkere liv inn i hans liv. Og begynner at vire han den personen som han har finnet inn i sitt liv. Dukkene. Og begynner å behandle seg dukkene som om at han er en verdig personer som Badgetøyen kjenner. Det også skriver hva enda heter. Og derfor vi er igjen til. Så kona Goss, Svirintan, hon færer vi på at vi får se det samband med frisøren, og vi matståeierne, og ødelse imenske folkene som hever et eller annet å si og disse bygdene som vi lever i. Så la oss ta og i Lars, kommer vi dukkene til oss, eller damene til oss her, så skulle de behandle henne som om det et verdig menneske. Så de får til frisør, og hun får harde klippt, og de prater vi henne, morgen, hvordan stender det til? Og Lars, hvordan sier vi til det? Og så får de ut av eta, og de bestiller en måltøy, og en talersker vi med, vi setter fremme for dukkene eisene, og Lars eter, restauranteieren, og tjenerne setter seg nye ved bordet, og prater vi Lars, og spør hvordan det å være forlovet av vår, og hvordan livene Öll falskene i disse bygdene på en måte bliva involveret i livet til Lars og Bianca. Inntil en dagen så benker Lars opp på horene til Badjasynen. Og han stender utenfor, han leder horene opp og tar henne trillende i seg innan. Og Goss sier vi han, hva feiler? Og han sier, Bianca blevet sjuk. Deilig sjuk. Og de gjør det, nei, hva skal vi stola? Og så en scene at et kveld så kommer Lars inn i det lille huset til seg, og her sitter trutja koner av sofene og binda.
Og han spyr der, hva skjer det tid der? Og der sier han, vi vil bare være sammen med det her. Og man ser hvordan han spyles og hvordan glæver han er. Og så kommer dæveren ta og Bianca dør. Og ødler om han. Men det som hendte var det her at vi vet ikke hva hendte, til vi vet psykologisk hva hendte. Det som hendte, og det er bådskapen i filmen, det er det her at og i jøgnen lengmåe som hendte bygden heie, at være vi honom i jøgnen hans her sjuka sinne, så var ui tog samfunn mittel teg et forhold bygd opp som gjør det at han fikk minne bruk for Bianca til at i stedet for fikk han forhold vi verlig mennesker. Og da hun ble sjuk i hans høtte, så betyr det bare at jeg har minne bruk for hæsen til at jeg vil mer filter vi noen nødtjen. Er det vi? Visse ødelbygden og visse badgen hei bare finne mannen fiksa han og inna en institusjon eller hva det som skulle være. Eller bare ranta det fra han og punktera det og blæga det vekk og syrja for at og føre det ordentligt. Så hei mævren færre enda kjipre nyer og sitt ensamme. Men jeg tog at folk tog tog, de tog orsko, de tog kjølt skom og asse, for å hjelpe en våre mennesker, så kom dævren og filmer enda vi at jeg sitter til bors og de hona ser og Lars, kjølt man er sindur seiner enda sånn er jo en fotlun gåvun vinarleie viser følelsene som han avur være en fremmande fyre og nødt forhold er bygd. Det er lengt nå. Det er å være viljer, ikke bare å være tålen, men å genga sammen med folk som strujast. Lyga mye hva det er i løvnen. Vi tror for eia at jeg vil hjelpe her. Som et menneske som er skapt og bylade Guds. Som et menneske som jeg har valgt at elska. Som et menneske som jeg har valgt at jeg vil bruke mine orsko og tøye på. Vi tror for eia at hjelpe hese menneskene. Ein og menneske og i sen. Jeg blomstrer. En samkomma som er villig å gjøre hattar og tåler at folk er her som ikke er lykkes med, som tåler at folk er en skreiver liv i først, men ikke at leipa av deg og fiksa deg, men jeg genga vidt dem og at tåla det vil en samkomma som vil eikjent for jeg viser nøye. Lengmo er at heva tål og halda av ta etta pyner. Det er jo i årene lengmo. Engelske år er long suffering. At tåla pyner lange. Men ikke djeva opp. Halda av. Og veleia og rattleia og fylgjast vi, og tjeva rum for fatle, tjeva rum for endurreist, atter og atter og atter. Ordet no 1911 sier såleis, klogskaper menneskans tjever honom, det gjer han tolnan. Det er honom æra er leta som ønske, onker gonger honom og nær. Vi gjør når hun, veldig ofte har bare ho at leipa av, og krevja rattvise, og krevja nek at det fyre. Ordøysen lærer hun, og Jesus lærer hun, trakka atter, si ønske, vær her, statshemma vi, og prekva hver du erst. Lengmo er at heva tål og halda å ta i det pyner. Nummer 2, lengmo er å bøye etter gode og hansara tøy. Jeg vet ikke om du kjenner bambustræet. Bambustræet er et underligt træ. Ta du først ut i Ostagæren, eller hver du først, og planter et bambustræ.
Så gånger du hickor som vi gör en planton när det är för att sprätta. Bambusträet teker inte bara 1 år att komma undan. Inte bara 2 år. Inte bara 3 år. Men 4 år börjar bambuset att komma undan jörn. Och det växer kött att man tar upp i 12 meter. Och det tåler den härdaste vind. Det bodger seg etter hvordan 18 og bambus blir brukt til allskjens materiale som det er til en sikning for i byggevindene og øren sånne kvastemmer. Men de 4 årene kommer undan, bambusplantan vi til å skapa et rådsystem som fester seg i klettene og nyer i hjørna, så at det bryr å sprette, så fundamentet her til at halda det oppe. Somme mennesker har bruk for det tog, og du sørst av dem at noen brøyding for fram. Somme mennesker har bruk for det at bare bygge spekler nye retter. Og du sørst nega. Og til at vite teologisk, til vi må lære kære brød og søster at huksa teologisk i livet. Og det at Gud råknar ikke tøy som vi råknar tøy. Gud arbeider ikke ved mennesken som vi arbeider ved mennesken. Han teker tøyene. Han teker arbeid som skal til at skapa et fundament i hessen personen som gjør han eller henne klara at bonast og veksa. Nummer 3, lengmo at leta Gud brøyta med sjølvan og i mejan i bøye. Jeg husker om det. Det er fantastisk at vi lengmo og vi tåle det at og i prosessen vi å tåle. Og i prosessen å tåle og gjøre en rom menneskt personlig. God gjør et versk og i mer medan vi til å bøye og å bøye inntil han gjør et versk og i en nøren person. Så God ikke bare interesserer i at arbeide i øre mennesken som to hur vi gjør. Samtidig han lykke over at arbeide ut her og forresten. To har lykke nek bruk for å arbeide på som andre. Så alt kjemlig alt vi kjølsøkjen. Vi fordømmende, vi skeptisk. Vi kjølsøkjen på den måten at vi vil ha akkurat vinning på seg urtøy som vi gjør. God arbeid ikke så leis. Og tøy nummer 4, lengmål, det at reflektere karakter Guds. Det det som Jesus gjør det. Han gjør det bare det som feiren eisene gjør det. Og det at være lengmåler. Salmer 103:8 sier om Gud at han lengmåler og ryker i mildleika. Lukas 8 sier så at han seinur ta ut av vi vujtjer bøttenen søgnen. Hatt året seinur makrothumos. Han seinur, han bujar, han skumtar seg ikke å reagere. Da det kommer til tikkun, han sier bøtten, så han seinur. Gjev deg rom, og gjev mer rom, og tøy brøytast. Han legger ikke av meg. Og jeg elsker det som Peter skriver, kanskje 30 år etter at Jesus har brøtt hans liv. Han sier om Gud så leis, at Gud lengmåger for okkara skuld, så han vil ikke at neger skal fortepast. God bujar og bujar og bujar og bujar for å gjøre mennesker mulighet å vende vi fra sin synd og komme inn i forhold ved ham. Inntil dæveren liver. Og til vil gjøre det for det som jeg har nevnt til en setning, og han lever så leis, lengmå at jeg var tål, og at jeg var rom, skjølt tar jeg da pøyner, og skjølt tar jeg da teger lunge. Jeg bøy etter gode vid tog vogn, at han fra mynda bæg hin og med han bøy, og i ødlom vidskiften og omstøven løvsens, at reflektera karakter Guds.
Så som vi narskast enda noen, så vil jeg føre hette nå iver og i noen konkret ting i livet. Det første samkomman. Jeg kan spørre løvdene, tannspårningen, til at her høyre i heima heter møtt andalige heim. Det vidt lenge må vi. Løvden kjent for å være en samkomman som gjør mennesken rom at feila. Ta det anker i samkommene her som har trakket ved syner av, eller lever ikke som de skulle. Vil jeg vil fikse deg? Eller vil jeg vil standa sammen om at gjøre dem rom så god kan slippe inn og brøyta deg innanifra og ut og i stedet for åkken utanifra og inn. Kan halda det være langer? Jeg vil fikse vår utanifra og inn eller jeg vil grødder innanifra og ut. Samkomman har bruk for hyron, ikke politien. Samkomman har bruk for å skapa avlit heller enn etterlit. Her var folk i løvdene avlit av lasslene her. Her var folk i løvdene avlit av talere som standa fram her. Det det så leis ta og i onker bänkar av tunne hår og to sørst etter laslan at den første tanke hva har vi nu gjørst gale. Eller en stor grunn for at nek mennesker færre ur løvdene og øren samkommen og kyrkjen i fyrjen tog at vi behandler deg på en måte som nøyeleser. Vi så tar synd og tar skævleika fram at det var bøtengods og mennesker. Og vi leipa etter dem og vi rista ut dem og vi ber deg om at skippa seg her på plass. Og det ene som hender at vi missa deg. Hirar. De folk som tar de første fer benka på horna tjonkron, så det ikke tog at vi kommande innanfor horna har gjort noe gale. Men det bare tog at det kommer vitja. Vita hvordan du hever det. Vi har ångan rett til at leipa inn i livet som menneske og finnes etøy for vi først har byggt et forhold vid det menneske. Som er gjørst i en kærleksforhold. Det gjør mer myndelagan, men vi til hjertelænen som er rett og sunt, at kunne ta seg inn i livet tjonkron om okkurs er galt. En person som benkar av dittna kommer heima, som ongan hever vidja med åren, som ongan hever ta sammen med velja åren, og kommer inn og sier, jeg har nega finnast etkjøtt her. Og vi ganger så med samkommet. Ikke det hvordan åpne for å høre den personen. Øyne som totalt lukket. For det første, jeg kjenner det ikke. Nummer 2, jeg vet ikke hva det snakker om. Nummer 3, jeg vet ikke hva motivene til det er. Og nummer 4, jeg vet ikke hva urslidet er som du ønsker for bestyrelsen her. Men om hese personen har vært vidtja med,
og vi har forhold. Det behøver ikke være et djupt vinerforhold, men bare at vi kjenner hver annan, og vi har et forhold. Og vi kommer til å benke på seg mer og sier, vi gjør at hos, vet du om noen ting som er sutt til en liv? Gitt dem øren som er åpen? Ja, absolutt. Til vi kommer til å ha bygd seg myndelagan, og han er oppe på det, jeg kunne ta seg innom mitt liv. Hatt er en av største grunnen for det, er samkommer i fargen, og om at la verden minka. Så jeg vil behandle hver annan som om vi skulle fiksa hver annan. Heldre enn å være hirer, som skapar alit, og hjelpa hver nøren, og være hjelter. Jeg sier nummer 2, nega til lasler. Jeg husker ikke bare om samkommer lasler. Jeg husker om tikkum, menn og kvinner som er her der, og ikke sjåharpen, som er leiere. Vi er fyrtøkker, eller vi er sjårar av skolen, eller skipare ombord av skipen, eller hva det så er. Gjerne sier noen år til tikkum, som sitter av slukken posten. Som kjenner Jesus, og som ønsker at livet til livet. Det første som jeg vil si av til leiere, sier det som er leiere selv, det er leie nekkfolk. Og det er ikke være en som bestemmer. Jeg vet at du bestemmer, det er alt kommer til alt. Men ikke være en som øyser til om man lever under, at her bestemmer jeg. Du behøver ikke si at det er hvis du leier vel. At vite det. Hvis du er gode leiere. Lei heldur enn å krevja at folk skulle fylse der etter. Hvis det bare er kronan som motiverer til en arbeidsfolk, så er det veldig ofte vi til å skifte arbeidsfolk av en arbeidsplass. Så det snur seg bare om sitt her at få vinning og ikke trivna i middelen til et folk. Kjøy folk ikke rom at mennast. Jeg vet at de sender folk til skeistier og utvikler deg til det skulle doa noen ting. Så det skulle vi det. Men kjøy folk ikke rom at mennast til det kommer til det sosiale intelligens. Kjøy folk ikke rom at fettla. Kjøy folk ikke rom at dumpa. Ikke blegge deg ut første fyr. Ikke stande og råpa nyer i høtti av dem. Bare at du gjør dere skreft. Her vi en linka nøs. Tås virlige vidt deg. Reise deg opp, genge vidt deg mun. Så at genga vidt deg mun. Og være en pastor av deg mun. Skaper alit. Og det skaper ikke et illgrunna samt arbeidslås. Alla tina med hver annan om performance og så videre, men en trivna som skapt fra alit, som fra alit skaper fralse, og som fra fralse skaper en utrolig arbeidsmeie inn i fyrtøkene. Ikke dominera, ikke mikrostyra, og forresten, ikke gløyma at det er familie, og det er liv utenfor til arbeidsplass. Det er gift, de har kanskje bøtten, de har foreldre, de har sutt at hegas vi, hukse om det, ta det hukse og liva sammen vi teimen. Og ikke gløyma, leirer, at tid har en herra sjølver, som er det Jesus, og han er lengt måger mot vi stikken. Jeg vil gjerne si noen år til tjunabandet, eisne, og lenge mål. Kære tjun, ikke gjeve opp. Ikke slippe for tulja. Jeg vet vel at og jeg halder at jeg kjenner meg så mye vel eisene, at jeg vet vel, og jeg har største virring for det, og jeg stod i eisene, at ta ui et kjønnaband i beineis vanta, og alle de tingene her,
og det ting som hendt som det nesten ofikselig. Jeg skiljer vel det. Nå er ikke mer om at her at jeg føler ikke ordentlig at jeg forelsker meg. Akkurat annet ikke mer spennende nå, så jeg halte bare droppe at det ferdig hit. Attitydene. Halte fast. Tåle at jeg kan tjuna for det først. Ikke dama det. Conan Billy Graham var spurt henne for helt nærmere jeg husker det at skilte fra Billy. Hun sier nei, men flere for at skått igjen. Og det ok. Ikke bokstavlig, ok, jeg skjøter henne, men det vet hva du mener. Det ok at føler vi først at jeg ikke samt, eller jeg føler at det irriterende, at det tungt, sånn øyemørsk, men jeg gjev ikke opp. Jeg slipper ikke, og jeg rymer ikke bare til noen fornærmere, og jeg er tøy vi måtte mer. Jeg halte jo, jeg halka meg til dette. Jeg har lovet i for gode og mennesken at jeg vil pleie mot tjonaband. Og om du så her, og du gift, og gifter ærefer kanskje, må vel jeg tryefer, og det ikke rikka. Det eneste som jeg vil si til velkommen, og i hendene klubbene av folk som ødelsart på alle mulige måter, men halt fast vid det som du har nå. Få det rikka, få det blomstra. Og så gjerne vil jeg ta seg til dere som foreldre. Vi vil ikke ha bøttene. Og her vil jeg si, ikke slippe. Ikke slippe timen. I heina tale her fire hver jeg tar som feiren og sonen, og i lykkelsen bortsett til sonen. Her släppte papen honom, lät han färra. Men det var en vaksen mäver. Det var en mäver som tog sin avgör och han nu tog jag färra hemman från sig mer. Men tar jag tar som böden så tar jag om böden nu som under aldrig att vara självstøv och kanske själv att han har det. Så jag välja och det vet jag vid rent laknamässigt att heilen tjänar människa är inte fullt utvecklad för det är 8 år gång. Så for resten tid som jeg har bøten, som det halde anka vogn fire, enn til at de får det ikke brød av mening. Hjernen utvikler seg lykke til det 80 år gang. Jeg håper at det er gjør det ikke lusens av vogn at arbeidet tykker av bøten. Ikke slippe dem. Bøten ikke har kun være sart av åkken. Jeg er jo sart med bøten. Men kan helt det, du gjør det rette, men det er alt som til alt. Så var det ikke det rette for deg. Det er ene badene. Eller hit. Kanskje jeg har det bøden her i morgen som å fære en lengt alai fra til løvene som tid drømte at jeg skulle heve. Kanskje jeg har det bøden her i morgen som alls ikke fylles ved Jesus langer. Kanskje jeg har det bøden her i morgen som livet til vittla livet ute i byen. Til vi ikke nær de ute, til vi ikke nær de hjemme. Til det var ikke kontroll av når de snøyer seg ut, eller snøyer seg hjemme, eller hva det er vi, eller hva det er, eller hva det er, tager en seg selv, eller hva det er. Til røyna, og til gjøre alt hva det kunne, og til føle det totalt hjelpersleis, som jeg eisende kjenner ordentlig vel som en pape. Men det er alt som jeg vil si, jeg vet ikke om meg selv. Det er lykke mye kvæt, ikke slippe dem. Halt fast om deg. Og da jeg sier halt fast om deg, så betyr det ikke at du skal kontrollere dem. Det betyr at vi lengt må jeg gjøre dem rom, løyve dem å fatle, løyve dem å ta skrivere avgjør, løyve dem å brenne seg. Men alle tøyene være her om deg og være en sånn stol som de vite at mamma, hon er her. Pappa, han er her. Lykke, selv med føle bant for tøyene, at det vil ikke ha vidt å gjøre. Halt timen fast. Og elsker deg tredje lest.
dæveren fer å komme til at jeg kommer til tøyen og for å si takk for mamma. Takk for pappa at du tolte hesa tøyene og jokkar liv. Lars var bunden av en dukke til han manglet i forhold. Mange av oss er bunden til alt mulig til livet. Til vi er ensamhet og ensom. Benjen, for vi er dømt og fordømt av øren. Det som er sankumma og som et samfunn og som familie er å gjøre er å standa sammen om tann som hever det ringkast. Tåla og så gjerne lytta opp og signa. Peter, henda dagen da Jesus sier vi han, og Peter, han stutta søvan av Johannes 21. Da Jesus ender reiser Peter og spyr Peter, elskar du meg? Føs heimen, vær her for lompmøyne. Det er av lompmøyne. Peter trakka i karakter til han fikk det rommet, og han kjente nøyen av å lytte opp. Og han trakka i karakter og ble maveren. Som alle heimeren og vidt her i forrige det er sikna i av til livet som han levde og til han bådskap som han gav akkurat i sånne brøven og til han søvan som er om han i evangelien som vi kunne lære om. Lengmo er en pastor av at livet nøye livet og at tåla er bøya og at bæra pynene og i bøyingene. Slå be sammen. Takk Jesus for at du en lengmåig god. Det betyr ikke at du er lykka glæver. Det betyr ikke at du er ikke gjerst. Men det betyr at det som du er gjerst, det hever et mål. Og her vi vil ikke være lykka selv ved synd og i løyvene tja og sjølven og øren. Men vi vil gjøre til ivet til tøyen og med vi gengar ved heimen og hjelper heimen. Jeg sudja hvordan største er å fylkes vidt her og at synden misser valgt appetitteren til det kvarver så at jeg finnes i egen at det som er nekk bedre. Nei, Guds. Må vi være sankomma som stender sammen om etter. Om at jeg ikke kjenner akkurat liv. Vi ødlen. Løsens virkskiften. Begge som brøver og søstre, som leiere, som arbeidere, som tjon, som foreldre, som bøten, som familie. Og i Jesu navn. Amen.